Hei. I dag er det fredag 8. desember, og klokka nærmer seg 8 om morgenen. Og jeg skal på skolen i dag, men jeg starter ikke før klokka 10, så det er veldig deilig. Nei, vi får vel bare stå opp, fordi jeg ser helt forferdelig ut av det. Sånn, da har jeg kledd meg og ordnet meg, og laget frokost. Og her har vi matpakken min for skolen, drikkeflaske, smoothie, PC, melk, toppers. Som mange av dere sikkert vet, så pleier jeg egentlig å vlogge på lørdager. Men i dag er det fredag, som jeg har sagt tidligere. Og jeg skal på skolen og masse ting. Men jeg bestemte meg for å vlogge i dag i stedet, fordi jeg skal ganske mange morsomme ting i dag. Først skal jeg på skolen, det er ikke så morsomt, men når jeg kommer hjem, så skal jeg ta trikken ned i byen, fordi da skal jeg på der hvor jeg danser, det som heter Bordar, fordi vi skal ha juleforestilling i dag. Så mamma skal prøve å filme litt fra den forestillingen, så kan jeg få klippet det litt inn her og sånt. Og så skal også en god venninne av meg som heter Isabel, som har vært med i den videoen, og den videoen, og den videoen. Hun skal ordne det her. Og jeg tror ikke, eller jeg er usikker om jeg skal ta med kamera på skolen. Jeg må gå til skolen om en time, så jeg har ganske god tid. Men jo, jeg tenkte at vi kunne åpne pakkekalenderen min. Så det er 8. desember i dag. Jeg fikk den her, som er en sånn notatbok, så jeg synes det var veldig fin. Hva er det, Karma? Hei! Hei! Det er hunden min. Og ja, det står bare sånn notes, og den hadde veldig fine farger, så den likte jeg. Så nå skal jeg egentlig bare spise frokost, mens jeg ser på julesvingen på PC-en, fordi det er også koselig, siden det er jul. Da er klokka 9:30, og jeg går snart til skolen, men jeg tenkte bare ta en liten sånn OOTD på, ja, hva jeg har på meg i dag. Så jeg har på denne genseren her, som er sånn hettegenser, og den er fra Big Book, og så har jeg denne blå tighte jeansen, som er fra Vero Moda. Ja. Så da skal jeg dra på skolen, og jeg kommer ikke til å ta med kamera på skolen, fordi det kan bli stjelt, og folk kan ødelegge det, og det blir bare tungt å ha med et kamera på skolen. Så nå skal jeg bare kle på meg. Så ses vi etter skolen. Wow! Da var skolen ferdig. Dette er Sofie. Vi skal gå tur med hunden. Nå skal vi gå tur med hunden min, så dere kan bare bli med. Ja, Karma! Sånn, da er vi på tur med Karma, og nå er klokka snart 3, tror jeg. Ja, og vi sluttet på skolen for litt siden, og vi har kommet oss hjem, og nå er vi på tur med my dog. Where's my dog? Karma! Oi, ja! Hei til verden! Hei, verden! Woof! Ja, veldig fin. Så egentlig hver dag etter skolen så må jeg gå tur med Karma, og da pleier jeg å gå tur ned til der hvor Sofie bor. Fordi ja, det er en fin liten tur, og så drar vi ned til Sofie, og så går jeg opp igjen alene. Så det blir koselig. Og nå, det som er litt trist, er at snøen er borte. Den forsvant i går. Så vi er veldig leise for det, for nå har vi ikke like mye julestemning. Men det skal begynne å snø på mandag her i Oslo igjen, så det er veldig bra, ikke sant, Sofie? Ja, ja, det er det. Men da ses vi når jeg har kommet hjem. Sånn, da var jeg hjemme, og nå må jeg raske på litt, for nå først så skal jeg skifte til det jeg skal ha på meg på Bordar, der vi skal ha juleforestilling senere i dag. Og så må jeg gå opp og lage meg litt mat, og så må jeg dra 4:15, fordi jeg skal ta trikken ned i byen til der vi skal ha sånn juleforestilling. Så da kan vi egentlig bare sette i gang. Så på juleforestillingen i dag så har vi fått beskjed om å ha på oss noe rødt og hvitt. Så jeg skal ha på denne hvite toppen og denne røde buksa. Sånn ble det. Da må jeg gå opp og spise. Da lagde jeg meg en veldig desperat middag her, fordi jeg har litt dårlig tid.
Så jeg lagde meg et speilegg og varmet opp noen pizzaer fra middagen i går. Så nå skal jeg bare se litt på PC-en mens jeg spiser dette. Sånn, nå er klokken 4:05, og jeg skal dra. Så jeg bare tar på meg skoene mine. Nå er det helt mørkt ute, så jeg får ikke filmet så bra nå på vei. Og jeg vet ikke om jeg klarer å filme noe på trikken heller, siden det er jo bare helt mørkt. Men jeg skal filme det jeg kan, så nå bare setter jeg på litt musikk. Og så ses vi der på bordet der. Shake up the happiness. Wake up the happiness. Shake up the happiness. It's Christmas time. There's a story that I was told, and I wanna tell the world before I get too old. And don't remember it, so let's December it and reassemble it. Oh yeah. Once upon a time in a town like this, a little girl made a great big wish to fill the world full of happiness and be on Santa's magic list. Shake it up. Da er jeg på bordet der. Det er så fargerikt. Vi har akkurat hatt sånn generalprøve. Jeg er helt ærlig sur på deg nå. Dere må abonnere på henne. Hun heter Mariels Univers. Link i beskrivelsen til kanalen hennes. Hei, jeg heter Mathilde. Jeg er bedre enn Karoline. Til alt, egentlig. Til å danse, synge, spille teater, skolen, alt som mulig. Jeg har også flere venner henne enn henne. Psyk! Flere folk liker meg. Psyk! Ja, for vi er bare på bordet nå. Vent, jeg skal si noe. Nei, du tuller. Hei! Snart forestilling. Nå skal jeg vlogge litt på denne kanalen, fordi jeg har, jeg har noe viktig å si. Sorry. Wow. Ok, men jeg har tre numre i en forestilling, så jeg må liksom rekke alt sammen. Oi! Først, vlogger du? Ja. Hei! Hei! Jenny Vagle, Snapchat. Marielle har et hardt liv. Vi ses. Ferdig, og Isabel har kommet, og mamma har hentet oss, så nå er vi på vei hjem, og så, nå, det er veldig dårlig lys akkurat nå, men det er fordi det er helt mørkt, så jeg tenker at vi bare ses hjemme vi, ja. Nå er vi hjemme igjen, og jeg fant akkurat ut at jeg glemte skoene mine nede på bordet der, fordi nå har jeg på sånne hvite joggesko som jeg danset med, og jeg glemte vinterskoene mine som er helt nye, så... Hva er dine? RIP! Ja! Du er så glad! Så det var veldig kjipt, så jeg tror jeg må ringe noen som jobber der på bordet der, som kan passe på dem til i morgen, for jeg har forestilling i morgen også. Men nå tenkte jeg at jeg og Isabel skulle først rydde pitt litt på rommet mitt, og så hente madrassen Isabel skal sove på, fordi hun skal overnatte, som jeg har sagt tidligere. Ja, kom igjen. Skal jeg hjelpe deg? Da har vi fiksa seng til Isabel. Oi, hva er det du driver med? Da kom mamma hjem, og hun har vært på Peppers Pizza, så nå skal vi gå opp på kjøkkenet og spise den. Da skal vi et av denne, åh. Look at this thing. Ja! Ferdige med å spise, og nå har jeg fått min nye PC! Oh my god, dette her er den gamle PC-en min, og den er egentlig helt sånn fin og sånn, men den har hengt seg opp helt, og den har ikke mer lagringsplass, og det er veldig vanskelig å drive og lage YouTube-videoer på den, fordi den bare fyller seg opp hele tiden, og jeg og mamma har prøvd å fikse det så lenge nå, men det går ikke. Og vi har også spurt Apple-butikken alt mulig, så nå har mamma kjøpt meg litt sånn førjulsgave, så jeg har fått ny MacBook, oh my god! Så nå skal jeg og Isabel ha en liten unboxing, så vi skal til og med bruke
mine nye studiolys for første gang. Vi setter på alle her. Da skal vi ha PC-unboxing. Wow! Sånn, da har vi satt oss foran studiolysene. Og vi skal ha en liten unboxing på den her. Så da bare åpner vi den. Åh, den var så fin! Det er sånn gull. Den er sånn gullfarga. Den er så fin. Oh my god, hvordan gjør vi det her? Nei, skal vi åpne? Sånn, sånn ser det ut nå. Vi må bare løfte den ut av den greia her. Hvordan skal vi gjøre det? Se på den her. Du fikk med en lader. Se på det håret her, hva skjer? Oi, hva er dette? Det er sånn sikkert noen greier. Jeg får en ny lader. Oh my god. Det kommer sånn. Så, nå ser det sånn her ut, og jeg må jo begynne å fylle inn alle sånne greier, siden dette er en helt ny PC, men det skal jeg ikke gjøre nå. Det skal jeg gjøre i morgen med moren min. Men vi tenkte bare å vise dere hva som kommer i denne boksen her, da. Først fikk man litt brusvisninger. Vi fikk litt... macOS contains a built-in screen reader called VoiceOver. If you know how to use VoiceOver, press Command F5 now to turn it on and set up your Mac. Så det første i boksen var jo selvfølgelig PC-en, og så var det noen sånne bruksvisninger. Ja, og en sånn liten boks hvor de bruksanvisningene var oppi. Og så en sånn ledning. Ja, fordi denne, jo, jeg tror denne PC-en den har jo masse sånne adapter og sånn, fordi det er jo sånn magisk PC 2017-greier, ikke sant? Så lading, og så fikk vi også noen sånne klistremerker. De var veldig fine. Og så var det kjøle. Sånn ser boksen ut. Yeah! Jeg er veldig fornøyd. Så nå er klokken 9:55, og vi skal nå se på film på PC-en. Og så skal vi sette opp og printe det juletreet her. Det er et plastikk juletre som jeg pleier å ha på rommet mitt, så vi skal gjøre det nå. Ja. Så la oss sette i gang. Med å sette opp juletreet, og vi har tatt på den stjerna her, og sånne gelander-ting. Fordi vi har ikke mer julekuler og sånn, fordi jeg har et juletre oppe også. Så vi har ikke mer julekuler til det vakre treet her da, men vi skal kjøpe det en annen dag. Så dere kan sikkert se det på Snapchat eller Musical eller noe, så følg meg der. Men nå skal jeg og Isabel gå og stelle oss, fordi klokka er allerede 11:30, så det begynner å bli litt sent. Har vi tatt på oss pysj, og vi har satt oss i senga, og vi skal sove nå, og klokka er... Den er 11:40. Ja, så vi er ganske trøtte nå, så vi skal bare gå og legge oss. Men da sier jeg takk for nå, og så setter vi over til outroen. Ha det! Da var den vlogmessen ferdig, og jeg håper ikke at du likte denne videoen. Og hvis du likte denne videoen, så er det bare å legge inn en stor tommel opp, og så er det bare å legge inn en kommentar i kommentarfeltet, hvis du har noe å si til meg, eller en YouTube-idé jeg kan lage, eller hva som helst egentlig. Og så hadde det vært veldig hyggelig om du ville abonnere eller subscribe på YouTube-kanalen min, for da hadde jeg blitt veldig glad, og du er hjertelig velkommen til å abonnere. Men da var denne videoen ferdig, og jeg har bare en siste ting å si, og det er ha det bra, god jul, vi ses i neste video! It's Christmas time!